Redningsselskapet ble stiftet 9. juli 1891 med et klart formål: å redde liv og berge verdier på sjøen. Siden den gang har vi bygget 140 redningsskøyter. Disse har reddet livet til over 6200 mennesker. Redningsselskapet er den eneste organisasjonen i Norge som kun har sjøredning som formål. Vi har tatt ansvar for store deler av Norges forpliktelser innenfor sjøredning og sparer samfunnet for store utgifter. Hovedoppgaven er å operere og drifte 26 fast bemannede redningsskøyter og 16 skøyter som bemannes av frivillige sjøredningskorps. Alle er strategisk plassert langs kysten. Redningsskøytene har 24 timers vakt hele året. De utfører over 7000 utrykninger og redder rundt 40 mennesker hvert år fra drukningsdøden. Hovedredningssentralene i nord og sør iverksetter, samordner og leder søke- og redningsaksjonene. Under utrykning og øvelser samarbeider vi med blant andre Luftforsvarets 330-skvadron og Kystvakten. Redningsskøytenes innsats har stor samfunnsnytteverdi og gir trygghet til de mange som har sjøen som arbeidsplass eller til fritidsbruk. Skøytene våre driver aktivt miljøvern. Hvert år berger de flere fartøy med miljøfarlig innhold fra havari. Slik avverger de katastrofer og tung opprydding på noen av våre mest sårbare kyststrekninger. Redningsselskapet bruker store ressurser på å fornye utstyr og videreutdanne redningsmannskapene. Redningsskøytene våre er toppmoderne utstyrt for profesjonell sjøredningsberedskap. Alle skøytene er utstyrt for syketransport og har hjertestarter. De fast bemannede redningsskøytene har profesjonell dykker ombord. Flest oppdrag har redningsskøytene mot yrkesflåten. En oppgave er transport av los for Kystverket til og fra skip. Assistanse rettet mot en stadig økende trafikk av fritidsfartøy er viktige oppgaver. Til eiere av fritidsbåter tilbyr vi en trygghets- og servicepakke gjennom Kystpatruljen. En viktig målgruppe i Redningsselskapets arbeid for trygghet på sjøen er barn og ungdom. Vi satser stort på ulykkesforebyggende arbeid rettet mot disse. Trafikken på kysten vokser og er i stadig endring. Dette stiller nye krav til Redningsselskapet. I senere år har vi utviklet tre nye typer redningsskøyter: Petter Segesundt-klassen, Fosen-klassen og Simrad-klassen. Redningsselskapet skreddersyr en flåte for fremtiden.